Okej, är du klar? Jag är klar. Hallå allesammans. Jag är klar. Jag är klar. Okej? Ja. 100%? Ja. Jag ser lika rosa som gudsen. Hallå allesammans och välkommen tillbaka till en helt ny video. Här på min kanal. Alltså du boykottar den varje gång. Flär med mig. Nej. Nej. Jag kanske byter. Bitter litt. Jeg ikke alene i dag, som dere ser. Ganske tydelig at jeg ikke alene i dag. Jeg begynte å forklare hvem du er. Jeg tror de fleste vet det, men jeg er Helle. Og jeg er da lillesøsteren til Mina. Yes. Så dagens video, som dere har sett på titlen allerede, det er en ny junkyard swap. Eller søstre kjøper klær til hverandre part 2. Fordi at vi har gjort dette en gang før. Ja, i fjor. Og vi syntes det var så gøy, så vi tenkte å gjøre en part 2. Ja. Så vi har da vært på nettsiden Junkyard, og vi har handlet masse klær til hverandre. Ja. Så mye at det faktisk ble to pakker i år. Ja. Jeg sier bare ja og nei. Ja. Så ja, dette her er da klærne vi skal pakke opp i dag. Vi ser idiotiske. Altså greia nå er jo at vi har fått to pakker. Ja. Som gjorde meg litt forundret, for det betyr det nå at det jeg har kjøpt til Helle er i en av pakkene, og det Helle har kjøpt til meg er i en annen pakke, eller er alt liksom mixet opp, og at det er liksom forskjellig der. Se! Men en ting før vi starter å pakke opp. Jeg glemmer alltid å si dette i videoene, men jeg har faktisk en rabattkode på Junkyard, så hvis dere selv er interessert i å kjøpe noe på nettsiden, så kan dere spare litt penger. Rabattkoden er MINAJ15 med store bokstaver, men hvis du er mer interessert i den, så står alt av informasjon om rabattkoder og linker nede i beskrivelsen. Så da kan vi egentlig bare starte å pakke opp pakkene. Men vi trenger saks. Jeg blir nær. Får du ikke til en sånn smooth greie? Kjenner du igjen noe oppi? Nei, jo. Er det til meg eller til deg? Ja, jeg ser ting jeg ikke tror er til deg. Ok, så kanskje det er blandet. Skal jeg starte å trekke? Ja. Fordi jeg ser en skoeske, og skoesker er alltid gøy. Den var veldig tynn. Jeg tror at den er til deg. Men det ser jo ikke ut som sko engang. Altså, hvordan får du plass til to sko på den? Er du sikker på at du ikke har bestilt én sko? Jeg er sikker. What? Det er til deg. Hvorfor ligger den oppi en skoeske? Det vet jeg ikke. Det er settingsprayen fra Revolution. Ja. Hvordan visste du at jeg trengte en ny en av den? Jeg har mine kilder. Du har dine kilder. Jeg liker den. Jeg skal ikke gjøre det. Og så en liten eske til. Det er også til deg. Jeg vet hva det er. Hvorfor ligger det så mye småting oppi denne Nike-esken? Ray-Bans. Ah, er det solbriller? Hvem er det? Jeg elsker solbriller. Oh my gosh, det er så pen. Altså, se så pent dette vi. Greia er at det er veldig få solbriller jeg faktisk kler. Jo da. Og jeg synes du kleder dem, ja. Synes du det? Ja, kanskje. Han satte litt skjeit på. Oi. Nå var jeg kul. Nå var det kul. Tenker jeg bare sitter sånn resten av vinden, ja. Men jeg trengte solbriller, så det var kjempebra. Og så er enda ikke skoesken tom, tydeligvis, så... Her kom først skoene. Det var ikke bare en. Da har jeg fått et par slippers. Du liker å kjøpe slippers til meg. Ja. Det gjorde du i fjor også. Ja, i det utenfor huset. Man kan jo aldri få noen slippers da. Jeg trenger jo de hele tiden. Kanskje vi skal åpne andre pakken også for å se om det er litt mer til deg. For det er litt kjedelig når hele videoen starter med at å, til meg, til meg, til meg, til meg. Jeg har lyst til å gi noe til deg også. Å ja, det er her tingene til deg her. Åja, da er det en til deg da. Ja, jeg tror det er sånn. Ja, men da trekker vi et annet. Men den var mye større enn den til deg. Ja, fordi jeg har valgt mye ting til deg. Ok, dette er en ting jeg tror du kommer til å elske. Ser ut som en pusejakke. Og det er litt morsomt, fordi min er nettopp blitt for liten. Den var svær. Jeg føler du er litt typen du går med svea ting. Fordi at jeg husker så godt vi var i USA, og du lette over alt etter klær med det amerikanske flagget på. Og svea har jo de tørne på med en gang. Ja, prøver den på. Er du der? Nei. Hallo? Jeg gikk meg bort. Nei, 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 nei. Hei! Det morsomme er at jeg holdt på å bestemme sånn til deg også. Ser? Ja. Den var litt stor. Ja, men jeg synes det var godt, ja. Yay! Siden jeg trakk opp så mye ting til meg med en gang, så kan vi egentlig bare fortsette med enda en ting til deg. Jeg føler at det er litt sånn fair. Siden jeg trakk opp en skoeske til meg, så skal vi trekke opp en skoeske til deg også. Ja, nå blir jeg nervøs. Jeg ønsker den min nye sko. Altså, dette er faktisk en skoeske. Sånn er plass til to sko. Altså, hvorfor er det så like at vi kan sitte i litt? Jeg vet ikke. Vær så god. Thank you. Nå ble jeg nervøs da. Hvorfor er du så nervøs for at du har sko? Jeg vet ikke. Ok, det var papir først. Skjønne det.
Det er litt morsomt fordi jeg og pappa var i Sverige for ikke lenge siden. Jeg ønsket meg nye sko, og jeg fant ingen jeg lette til sånne. Der? Ja. Altså, greit. Jeg har jo sånne sko jeg har nå. Ja. Bare at jeg har de høye. Jeg kjøpte de lave til deg, så at vi ikke tar hverandre sko. Så pene. Takk. Ok, there you go. Like. Jeg tror du har noe lignende fra før. Er det en jakke? Det er jo den som passer til buksa, for jeg har jo den buksa fra før. Har du ikke jakka? Nei, jeg har ikke jakka. Det er flaks. Like it. Ok, over til deg. Ok, den er jeg veldig spent på om du liker. Ja, da blir jeg enda mer nervøs da. Ja. Ok, lilla. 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 Det som er litt morsomt, okay. Det er bare lilla fliser. Jeg vet. Jeg arvet det til deg. Flistøy har jeg kun i lilla. Ja, same. Det var veldig fint. Altså, den fantes i en farge til, den fantes i blå. Men jeg følte at du var med lilla. Nei, lilla. Thank you. It's my turn. Det er jo den samme. Bare i blå. Nå kan vi være matchende. Ja, da har du ikke bare lilla flistøy lenger. Nå har jeg blå. Ja, nei, det var gøy. Tusen takk. Vær så god. Hvem trakk sist? Det var det jeg også lurte på. Jeg tror du trakk sist til meg. Så det er noe til deg nå. Ja. Og den er litt spent på selv. Og se hva det er. Og det var spesielt stoff. Det er sånn holografisk. Og så er det vannstett. Det var pen. I know. Rains er så fint merke. Det er der jeg har regnjakka mi fra. Se hva den er sånn holografisk. Man ser det ikke på kamera. Tusen takk. Da skal jeg trekke opp mitt vei. Trekker opp den. Det er jo sånn som toppen, når jeg trakker litt der. Ja. Ah, i shorts. Nå har jeg jo hele settet. Både i kosebukser, genser og shorts. Du kommer bare til å se meg den nå fremover. Men da sover vi også. Kan man sove i nå? Sikkert. Ok, tusen takk. My turn! Spennende. Ja, han satt fast i posen. This is for you! Thank you. Jeg skal vente hva det er. Og det trenger jeg, så det er jeg veldig fint på. Hallo? Er dere midt i filmingen? Ja. Gå igjen. Ha det. Og det er svarte bukser. Det går jo ikke annet. Ja, akkurat. Er de high-waisted? Yes. Altså, hvis jeg først bruker bukser, så bruker jeg bukser fra det merket der. Så det betyr at det er mine approved, og det betyr at det er behagelige bukser. For at jeg nekter mine å gå med bukser. Mine går ikke noe. Tusen takk. Next. Er Ola også? Ja. Å oh, nei. Om disse? Ja. Jeg må gjeste. Hit! Oi. En olajakke? Ja. Det blir sånn den femte olajakka jeg har. Jeg har så mange olajakker, eller? Den går inn i kolleksjonen da, for å si det sånn. Mate. Altså, nå er denne posen nesten tom. Det er bare én ting igjen. Den siste tingen er en eske. Som betyr at det er ikke én ting igjen. Det er antageligvis veldig mange ting oppi her igjen. Du kan ikke titte. Ikke titte. Ok, så det er her oppi denne gjemsteia. Ja. Vet du der? Ja. Og jeg trengte det. Det er en regnjakke! Ja! Da matcher vi med den nå! Nei, den var veldig fin. Du kler blå, altså. Thank you. Ok, så du begynner å komme igjen alder nå. Hvor du kanskje har begynt å eksperimentere litt med sminke. Og jeg ser du har på deg maskara i dag, for eksempel. Ja. Ja. Og når jeg var på din alder, og startet liksom sånn smått å sminke meg, så hadde ikke jeg ordentlig utstyr. Og det gjorde at det så ganske ille ut etter hvert. Så jeg har veldig lyst til å fikse at du på en måte har ordentlig utstyr og bra ting når du holder på med dette her. Så jeg har kjøpt meg litt redskaper til deg. For eksempel et sett med børster. Thank you. Real Teknikk, det er de beste børstene. Jeg er litt sånn... Jeg er veldig sånn gira nå. Og i tillegg til det så skal du få en beautyblender. Det trengte jeg også. Og så aller siste ting jeg har på denne esken, det er denne her. Hårbørste! Hårbørste, det trengte jeg også. Det er en tangle teaser, bare med håndtak. Fordi at vi har masse tangle teasers, men uten håndtak. Ja. Og så har jeg en tendens til å stjele alle hårbørstene inni huset. Ja. Så noen har vært litt sur på meg. Så her har du en egen hårbørste, som jeg lover å ikke ta. Tusen takk. Og der, folkens, var esken tom, og posene er tomme også. Som betyr at denne videoen, den nærmer seg slutten. Men ja, tusen takk for alt du valgte til meg. Tusen takk for alt du valgte til meg. Du kjenner meg godt. Også tusen takk for at akkurat du så på. Det betyr utrolig mye for meg og oss. Og så håper vi at du får en strålende fin morgen, kveld, ettermiddag og natt videre. Uansett når du ser denne videoen. Og så håper jeg selvfølgelig at vi ses i min neste. Snakkes! There's a light that you give me.
Rain on my shadow.